Værmelding for Mérida for 15. juli. Spania opplever sin første hetebølge. Dette var temperaturen i Mérida i går. I dag blir det litt kjøligere, men det er fremdeles fint vær og blå himmel. Temperaturen i dag vil neppe overskride 34 grader, men det er noe varmt nok det også da. Vi starter med en totaloversikt over Spania og ser at det er jo varmest i Sevilla og dårligst vær i Barcelona-området. Skyer er det generelt ikke så voldsomt mye av. Vi legger på trykkfordelingen også. Det er lite regn i Spania, men det regner altså i Barcelona og på Mallorca. Galicia, der er det flott vær, god grunn til å besøke Galicia akkurat nå. A Coruña er vel gjerne ikke akkurat en vakker by, men det er enormt fine badestrender der, og jeg kan anbefale byen, men jeg vil vel helst si ut forbi byen i Galicia. I dag er det dårlig vær på Mallorca. Litt bedre blir det i morgen, og så skal det bli et par dårlige dager igjen. Dårlig er også værbildet fra Mallorca. I San Miguel de Salinas fortsetter det gode været. Vi har dessverre ikke noe bilde fra den byen i dag. Sevilla er jo da ofte kalt Andalusias steikepanne, og får Spanias varmeste vær i dag. 37 grader. Det blir 37 grader i Sevilla i dag. Sevilla er en vakker by som det er rart at ikke noen norske reiseoperatører drar til. Været på Gran Canaria de nærmeste dagene er helt greit nok det, og ikke noe utsetter på det. Og det ser veldig grått ut på dette kamerabildet, men jeg tror ikke det er så gale. Her ser vi skyfordelingen i Europa. Og vi gjør sånn som vi gjorde i Spania. Vi begynner med temperaturen og legger på regnværet. Da er det ikke mye gjennom Nord-Norge. Med skyene på så er det nesten ikke noe igjen av kartet, og med trykket på så ser det bare ut som et fullstendig kaos. I Hanstholm blir det bra i dag, spesielt etter klokka 12, da kommer solen tilbake med full styrke. Det er ikke spesielt mye regn på det danske værradarkartet, heller ikke i Sør-Norge. I Nord-Norge det er en annen sak. Stavanger der starter dagen med lette slørskyer, men de kommer ikke til å vare. Stavanger kommer til å få en fin dag i dag. Nå ville jo jeg egentlig sagt at det var litt kaldt da, men så er jo jeg blitt en skikkelig værpyse også da. Molde derimot, der vil jeg ikke være. Der er det for mye regn, for lite sol og rett og slett ingen grunn til å tro at det blir noe bra i fremtiden heller ifølge den langtidsvarselet der. Det samme kan vi si om Tromsø, og der er det faktisk under 10 grader, og i morgen er det uttrykt for snøbyger. Og du ser, snøen ligger jo helt ned til sjøen, så nei, Tromsø er for kaldt for meg. Så vi får se litt på UV-kartet for Europa. Det er klart at Spania er best da, men der må du jo bruke solkrem. Og bade, ikke tale om at jeg vil gjøre det i nord. Ikke egentlig i Middelhavet heller, men 24 grader på Mallorca er jo ikke så gale. Så slutter vi av med oversikten over Mérida, som jo ikke ser så helt på trynet ut da. Men det skal bli kaldt. Sett det i 28 grader står det der, men det er langt frem. Det kan vel ikke slå til 28 grader i Mérida. Det føles faktisk iskaldt ut det. I Norge ville det føltes kjempevarmt, men her er det iskaldt på grunn av klima. Med denne morgenstemningen fra Mérida ønsker ETV Mérida alle seere av kanalen og alle som leser Gabriels blogg, det kan man anbefale hver eneste dag, en riktig god søndag. Fantasien og ideene har ingen grenser i Gabriels blogg. Gabriels blogg får du med det siste om finanskrisen. Vandreren forbereder søndagen. Litt om vennskap. I Gabriels blogg finner du noe for enhver smak. Les Gabriels blogg hver dag. Gabriels blogg.